med alle kampresultatene. Og den tekstfilen, det var ikke regnskaptekst, den så sånn ut. Dette er et format som VG presenterer til leserne sine, og er egentlig ikke laget som et dataformat. Men i positiv retning så virker det som de har en gjennomgående struktur, slik at alle kampresultater er presentert på samme måte. Så vår jobb er nå å lese kampresultatene. Vi er ikke interessert i datoene, vi er kun interessert i lag 1, lag 2, mål hjemme, mål borte. For å skille den fra den, datoer fra kampresultat, så sjekker vi at det står kolon her. Står det kolon her, så går vi ut fra at dette her er en kamp. Og vi ser nedover her, formatet virker veldig stringent, så det her ser ut til å gå bra. Så vet vi at hjemmelaget, navnet på hjemmelaget, starter alltid i kolonne 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og ideelt for oss ville det vært hvis det var fast plass til hjemmelaget. Det er ikke det her. Men vi leter da etter blank minus tegn blank. Og når vi finner den, så vet vi at vi har funnet slutten på det første laget. Og vi finner starten på den neste. Hvor langt går det neste laget? Vel, vi kunne lete til blank, men da går det ikke bra når vi kommer til et lag som Sandnes Ulf har blank i navnet. Men vi leter etter neste minustegn herfra og finner det. Og da vet vi at de to sifferne foran minustegnet inneholder kampresultatet. Det kunne jo hende at det var tosiffret tall. Og de to neste inneholder mål borte. Jeg vet ikke, jeg husker ikke om det var noe kamp med, det var kamp med 9 mål, men det var ikke noe kamp med 10 mål. Men da ville det stått, siden det var 12 mål, da ville det stått blank 12 her, men når vi tar de to der, så funker det bra. Og her ville det stått, hvis det var minustegn og 10, 1-0, hvis vi tar de to tegnene der, så går det bra. Stort sett ville det være blank, et siffret tall, men selv om det var to siffret, så går det. Og vi kan ikke lage program som bryter sammen hvis ett lag klarer å score 10 mål over det andre. Men det er vel ingen kamp. Jeg tror det var ikke din... Jeg husker ikke, men det var noe sånn... Det har ikke vært noe 10-0, nei. Men det har vært 7 mål, kunne man risikere. Ok. Den... innlesning gjør vi her. Dette er en tekstfil. Da vet vi at vi må bruke den freefile for å få et filnummer for operativsystemet. Så ser vi open, adressen til filen, for input, vi skal lese den, og vi vil bruke F-nummer for å referere til denne filen. Dette er standard syntaks. Så ser vi do while not end of file F-nummer. Så nå går vi gjennom hele den tekstfilen og leser første linje. Og siden jeg vil lese tekst, så bruker jeg line input. Da får jeg hele første linje inn i linje. Hvis jeg skulle lese heltalt som vi gjorde forrige gang, så kunne jeg si bare, ikke line input, bare input, og så vil jeg sa verdi 1, verdi 2 og så videre. Men nå leser vi hele tekstlinjen. Og så spør vi oss, er det her et kampresultat? Hvis stringen linje som vi leste inn der, hvis den tredje posisjonen på en lang inneholder kolon, i så fall så er det et kampresultat. Så sier jeg i innstring, den skal vi lage om en liten stund, bare for å vise hvordan det ser ut. Men den innstring, det er en standardfunksjon i VBA. Den starter på posisjon 1 i stringen linje og leter etter blank minustegn blank. Hva returnerer den? Posisjonen til den stringen der. Så sier vi lag 1 er plukk ut fra mid
oppfatter jeg, så plukk ut fra linje fra 7. Vi så at lagene begynte på posisjon 7. I minus 7, i posisjonen til den blanke der, trekker vi fra 7, så får vi lengden på det første laget. Så bruker vi innstring på nytt igjen. Nå skal vi lete for i pluss 3, det er veldig viktig, for vi må skippe den her, ellers så finner vi bare den minustegnen en gang til. Let etter det neste minustegnet. Og det er det som står mellom kampresultatet. Det står bortemål minus, det er hjemmemål minus bortemål. Lag 2 starter ikke ved 7, der startet lag 1. Det starter ikke ved i, som er posisjonen her, men i pluss 3. 1, 2, 3, da kommer vi til starten på Vålerenga hvis det er første lag. Og så må jeg selvfølgelig J, det er posisjonen til det minustegnet, så jeg må trekke fra 2, trekke fra kampresultatet, da jeg kom til slutten av Vålerengen, og så må jeg starte fra starten her. Hvis dere bommer her, så er det bare til å kjøre det, så ser dere, oi, jeg fikk med en bokstav for lite, eller en bokstav for mye, så bare fikser du på denne strukturen. Så hjemme, da J-en peker nå på minustegnet, trekker fra 2, og sier 2 videre, det skal være tall. Det er enten et ensiffret eller tosiffret tall, tilsvarende med bortelaget. Skipper minustegnet, tar J pluss 1, 2 videre. Setter dette inn i tabellresultatet. Og så var jeg flink og husket å slette den på forhånd. Så hvis du kjører det her 2 ganger, så blir ikke det dobbelt opp med kampresultat. Skriver filet lest når vi er ferdig. Jeg kunne tatt close. Her kunne vi kanskje ha litt pent. Det er ikke noe å si, for når programmet avslutter, så blir fil likevel gitt tilbake igjen. Men det er litt ryddig å fortelle at vi ikke skal bruke fil lenger. Den fikk vi til å fungere. For sikkerhets skyld skal vi kjøre den. Da har jeg slettet resultatfilen min her. Den er tom, akkurat som den skulle være. Og så leser jeg første linje, som er en dato, men ingen kolon her, så jeg skipper den. Jeg skal ikke close der. Uff. Det var bra at jeg kjørte og close til slutt. Det var jo lite lurt, vet du, å lukke midt inn i, da må jeg kjøre på nytt igjen. Der får vi kampresultat. Det tredje her, 1, 2, 3 er kolon. I er 12. Stemmer det? 1, 2, 3, 4, 5, ferdig med datoen, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det er det blanke foran minustegnet. Lag 1 er Molde, J, 26, lag 2 er Vålerenga, hjemme er 2, borte er 0, lager det. Neste en dato, hopp over datoen, så får vi et Haugesund-Lillestrøm. Det er 15.30, det er kolon der. Lag 1 er Haugesund. Lag 2 er Lillestrøm. Hjemme 1, borte 1. Stemmer det? 1-1, yes. Lager den. Ny kampresultat. Rosenborg-Viking 2-2. Lag 1 er Rosenborg. Lag 2 er Viking. Borte 2. Og hjemme er 2. Så vi ser, det her virker. Og hvis jeg hadde programmeret det, så kjører jeg kanskje gjennom en 2-3 sånne kampresultat for å se at det stemmer. Da kjører vi F9, F5, og så leser han hele filen. Og da har vi fått kampresultat. Yes, så var det denne her.
Da vi jobber mye enklere. Nå velger vi et lag, Molde. Og så må vi gå i design, og så vil jeg lyst til å sette en stopper her. Ok, hva gjør den setningen her? Den sier velg ut alt, stjerne, fra tabellresultatet hvor hjemmelaget er like Molde, eller bortelaget er like Molde. Nå valgte jeg Molde. Merk at jeg må huske disse stringtegnene her. Der og der og der. Hvis vi ser på stringen, så ser vi at jeg har fått stringtegnene der jeg ville ha. Hjemmelag, string, Molde og bortelag. Regner med at den også er rett. Nullstille alt, det er jo fornuftig. Før vi starter å lese, så er alt lik null. Så spør vi her, er hjemmelaget lik Molde? Yes. Da går vi inn her. Hvor mange mål har de skåret? Vel, mål hjemme er deres mål. Så vi legger til skåret, nå er det blitt to der. Mål borte, null. Sluppet inn, null. Er mål hjemme større enn mål borte? Ja, to er større enn null. Altså vant de. Neste kamp vi leser. Da er hjemmelaget Odd. Men det er ikke like Molde. Da kommer vi hit. Mål borte er 1. De har nå Molde-skåret, for det er Molde vi tenker på nå, sant? Sluppet inn. Oi, de tapte den kampen. Så de slapp inn to mål, for mål hjemme det er de målene Odd fikk. Mål borte er 1, mål hjemme er 2. De tapte. Neste kamp, da er hjemmelaget Stabæk. Går vi inn hit. Mål borte er 2. Det var de målene Molde fikk. Mål hjemme 0, det var de målene Stabæk fikk. Mål borte er større enn mål hjemme, altså vant Molde. Neste kamp, hjemmelag Molde. Skåret er mål hjemme, 5 mål, oi oi. Sluppet inn, 5-1 var den kampen her. Mål hjemme er klar større enn mål borte, de vant. Yes, og så vi trykker F5 nå da, så får vi kjørt hele greien, og vi får svaret her, og vi har på en måte bevist at og vi ser at vi får akkurat samme resultater som VG. Så da kan vi si at vi har bevist at dette funker. Hvis vi vil lage en tabell på grunnlag av det her, make til den som VG har, så er det selvfølgelig ikke noe problem. Da bare simulerer vi opp for alle lag, ikke bare for de utvalgte lag. Yes. Er det noen spørsmål til det her? Du legger meg ut på nettsiden. Alt legges ut. Så nå begynner vi med relativt avanserte ting. Her leser vi en kompleks tekstfil. Men selve opptellingen er jo ganske enkel. Det eneste vi må holde orden på hjemme og borte. Og kunsten er, akkurat sånn som jeg gjorde her, det er ta én ting om gangen. Når jeg programmerer her, så sier jeg, hvis hjemmelaget er Molde, altså det laget vi valgte ut, så teller jeg opp sånn. Og da tenker jeg ikke på, men hva hvis Molde er bortelaget? Når jeg er ferdig med det, så tar jeg en else, og så ser jeg at, hør her, hvis Molde er bortelaget, så blir jo alt omvendt. Da blir hjemme borte, borte blir hjemme. Så bare tar jeg kopi av det her, og der det står hjemme, skriver jeg borte, der det står borte, skriver jeg hjemme, og så videre.
En del svake med programmet er at det er veldig mye lik kode her og her, men på annen side så er det ikke så veldig mye kode, men ikke noe spesielt kompleks heller. Jeg synes det er en god løsning. Du kunne selvfølgelig laget en prosedyre der du overførte disse her mål hjemme og borte som parametrene. Det her er enkelt og greit, oversiktlig, lett å kontrollere og lett å lese. Funksjoner har ikke vi snakket så mye om. Men en sånn sub, den gjør en jobb, men den returnerer ikke resultat. Bare for sånn... Vi brukte den her, ikke her, vi brukte den i det andre, skal vi se. Les fotballfil, les tekstfil, designby. Her brukte vi en funksjon som het instring. Vi kan lage den selv vi. Det er selvfølgelig tåpelig å lage den, fordi at den er en standardfunksjon i Visual Basic. Men bare for å lære litt om funksjoner. Da har vi laget en funksjon. Hva er en funksjon? Jo, funksjonen har et navn, akkurat som en sub, men funksjonen returnerer en verdi. Og denne funksjonen returnerer en integer. Her for eksempel, vi forventer vi skal få vite hvor denne her teksten nummer 2 starter. Så hva gjør denne her? Den søker gjennom linjen fra den posisjonen og ser om man finner den. Så den blir veldig enkel å lage. Altså, det her gjør jeg bare fordi at vi skal se hva en sånn funksjon virker. For i lik 1 til lengde på S1, det er den stringen, den store stringen. If mid S1 fra i hvor langt skal vi lete? Jo, vi skal ligne det på lengden på S2 er lik S2 da sier vi at instring er lik i, sier vi exit function, det betyr akkurat som det står her, hopp ut, and if next i, kommer vi hit, fant vi den ikke, instring lik 0, og så kan vi skrive exit function, men det vil være automatisk. Nå har vi laget vår egen instring. Hvordan fungerer denne her? Vel, vi kan sette en stopper der. Så kan vi kjøre det programmet her. Første parameteren er start, så er det hele linjen, og så er det der tegnet her. Vi går opp hit. Oi. Instring. Ok. Han gir ikke oss... Det er litt rart, for det er vanligvis i programmeringsspråk, hvis du definerer noe som har samme navn som en annen funksjon, så vil det være den lokale her som teller over. Ok, da må vi gjøre en liten vri.
Vi må endre denne her til vår norske variant. Vi kaller den, den skal endres til instring. Da får vi vår egen. Altså det han, han insisterte på å kalle standardfunksjonen, selv om jeg lagde det med samme navn da. Han burde jo endelig med feilmelding når vi kompilerte, eller... Nå! Hva gjør vi her? Vi går fra 1 til lengden på stringen, fra 1 til 33. Det er litt dumt. Hvorfor er det her bedre? Den er 33, den er 3 lang til 30. Ellers kan vi risikere å søke utenfor lengden på stringen. Siden den er 3 lang. Så sier vi hvis det som står for posisjon 1 og 3 fremover er lik blank minus blank, som er den stringen vi fikk der, så skal du slå til. Men det er det ikke. Så vi går rundt her. Helt til i blir like, var ikke det, 7, 8, 9, 10, 11. Det, vi må helt til 12. Der finner vi. Da vil instring returnere 12, hoppe ut. Så i er nå lik 12. Så vår instring, en funksjon, den returnerer en verdi. Den returnerer verdien hvis han finner stringen, ellers returnerer han 0. Og han får stringen, den S2, som her var blank minus blank, den fant han i den 12. Posisjonen, altså returnerer han 12. Så altså, grunnen til at det er laget i instring nå, var bare for å se hvor enkel den egentlig er. Yes. Da, vi kan ikke lage den her, så kan vi få en. Ah, feil, feil, feil. Oi. Hva skjedde der? Jodlik. 13. Åja, oh, her har jeg gått en feil. Han skal ikke gå fra 1, han skal gå selvfølgelig fra start. Da virker det. Det var en liten trykkfeil. Han skal søke fra start til lengden på stringen. Men husk å trekke fra den der. Fordi at jeg, hvis jeg søker etter en lengde på 1, så går det fint. Men sier stringen min, den er det siste bokstav. Her står det i posisjon 33. Og så søker jeg etter blank minus blank. Da søker jeg herfra. Og så utover hit, men da ut over lengden på stringen, så det går ikke bra. Så det siste jeg kan søke til, det er 32, 31 er det siste. Ja, 33. Ha. Jeg ser hvor lett det gjør feil. Pluss 1 skal det være her. Så hvis stringen er 33 lang, så kan jeg søke til 33 minus 3 er 30 pluss 1, til og med posisjon 31. Men jeg kan ikke søke fra 32 og 3 fremover, for da kommer jeg uten å stringe.
Men det vil jo den instring, hvis vi brukte den standardfunksjonen, passe på. Men nå har jeg fikst den her. Ellers kunne vi risikere at hvis det der stod på slutten av filen, linjen, så ville vi ikke finne den. Men det vil ikke være noe problem nå da. Ok, da skal vi ta neste oppgave her. Lag en funksjon, her kommer jeg til min funksjon igjen, hub, som tar inn et kampresultat i to parametre. Mål til hjemmelaget og mål til bortlaget. Ut fra dette skal funksjonen returnere H for hjemmeseier, U for uavgjort og B for borteseier. Dette er fryktelig enkelt. Men det er mange som ikke fikk til på eksamen. Men nå kommer jeg til å stryke de som ikke får til så enkle ting. Ok. Vi skal lage en liten funksjon, hub. Vi går inn her. Vi sier create. Lag en ny formed design. Så her bygger jeg litt garnityr rundt. Det var ikke krav om i oppgaven. Jeg skal ha mål hjemme. Tekst hjemme. Den skal altså, ja, hva skal den gjøre? Jo, nå skal vi lage den funksjonen vår. Her skal vi lage private function hub hjemme. Det er en integer. Dere bør spørre hvorfor jeg skriver by val her. Vi skal se det på den etterpå. By val betyr at den parameteren her skal overføres som verdi. Det er det vi bruker nesten alltid. Hjemme er da en variabel som er tilgjengelig inne i funksjonen. Og den får samme verdi som parametret. Så når jeg sier her, her kan jeg si call msgbox hub tekst hjemme komma tekst borte. Hvis du leste i oppgaven her, så står det at lag en funksjon hub som tar inn kampresultat i to parametre. Det har vi gjort. Mål til hjemmelaget og mål til bortlaget. Vi har to parametre, mål hjemme, mål borte. Ut fra dette skal funksjonen returnere H for hjemmeseier, U for uavgjort og B for borteseier. Hva skal denne funksjonen her returnere? S, noen som har forslag. Hva slags type skal vi ha her? Integer. Tekst. Som heter string her, riktig. Ok, så dette her, if hjemme er større enn borte, den funksjonen hub skal være lik hva? H? Else if hjemme lik borte, den funksjonen som heter hub skal da være lik u. Og det siste alternativet, det er at det var et tap for hjemmelaget. Hva er det? H-U? Ja, borteseier. And if.
Vi trenger ikke noe exit-funksjon her, for vi kommer dit ved exit-funksjon. Så hva skriver jeg ut her? I en message-box kan jeg skrive ut en tekst. Den teksten vil være H, U eller B. Skal vi kjøre det programmet her? Hvis hjemmelaget fikk 5 mål og bortelaget fikk 4 mål, hjemmeseier. Bortelaget fikk 5 også, uavgjort. Hvis bortelaget fikk 6, borteseier. Vi ser hva som skjer. Det skjer mye på en gang her da. Ok, tekst hjemme 5, tekst borte 6. Jeg kaller her hub, så nå blir kontroll overført fra denne setningen til hub. Det ser vi stemmer. Nå, hjemme er fått verdi 5, borte fått verdi 6. Og siden jeg sier med verdi her, så er hjemme en lokal variabel her, som har fått verdi startverdien 5. Hvis jeg skulle finne på andre hjemme inn i her, så vil det ikke få noe betydning for tekst hjemme. Det er bare en verdioverføring. Så verdien på tekst hjemme kopieres til hjemme, verdien på tekst borte kopieres til borte. Så går jeg inn hit, hjemme 5, borte 6. 5 er ikke større enn 6. 5 er ikke lik 6. Derfor blir hub lik b. Verdien på hub er b. Så kommer vi ut av funksjonen, da kommer vi tilbake hit. Hæ? Og da er det bokstaven b vi skriver ut. Det var ikke så veldig komplisert å lage den funksjonen der. En oppgave, så er eksamensbesvarelsen, så hva det svarte er der. Bare det, ingenting annet. Så det blir en A på det. Men skal dere få til det her selv, så må dere programmere litt og få litt erfaring. Så det er viktig at dere jobber med disse øvingsoppgavene. Er det noen spørsmål til det her? Ja? Hvis du hadde byttet om de to, så ville det blitt færre resultat. De to her? Ja, hvis du hadde skrevet tekst borte her. Hjemmeseier, sant? Hvorfor det? For nå er tekst borte 6, og tekst hjemme 5. Men tekst borte blir overført til den første parameteren som er hjemme. Sant? Så når jeg kjører den her, den gir blaffen om det står borte eller hjemme, eller god dag, man økseskaft, eller god jul og godt nyttår her. Navnet på variabel er bare lokalt her. Tekst borte av verdien 6, den overføres til første parameter som er hjemme, så hjemme får verdien 6. Tekst hjemme er 5, overføres til andre parameter som er borte, som er 5. Så navnet her betyr ingenting. Du kan selvfølgelig si at det ulogiske at borte skal overføres hjemme, og hjemme overføres borte. Men det er sånn som jeg har programmert, bortsett fra at det var nok mer fornuftig å ha det sånn, hjemme til hjemme og borte til borte. Så grunnen til at vi bruker sånne fornuftige navn som tekst hjemme og tekst borte, er at akkurat vi kan se sånne feil som det her. Da. Men spørsmålet ditt var godt, for det viser at det går ikke på navn eller navnlike, det går på rekkefølge. Den første parameteren her overføres den første parameteren der, den andre parameteren her overføres den andre her oppe. Flere spørsmål? Så hva har vi lært nå? Jo, vi har det vi har gjort i dag da. Vi har en lest kompleks en
kompleks fil. Den er fotball. 2014 tekst. Vi har to. Vi har opprettet en tabell. En tabell. Vi har brukt den insert into, som vi har brukt før. Så har vi brukt funksjoner. Standardfunksjonen instring. Standard. Vi har laget vår egen instring. Og vi har laget funksjonen hub. Og så har vi også gjort en smart ting. Vi har brukt operatoren og eller. Det brukte vi, sa hvis det laget vi er oppgitt er hjemmelag, eller hvis det laget er bortgitt til bortelag, da får vi med kampen. Og vi ser da kom det med kampresultatet, enten Molde var der eller der. Så vi har gjort en god del nye ting i dag, og det er klart at den eneste måten at vi skal få det her inn i hodet, det er at vi forsøker å bruke det i øving og oppgaver. Dere studerer oppgaven her, kjører det her, og så etter hvert skal vi lære å bruke det selv også. Den siste oppgaven her. Ja, hva var det? Form 1. Det var en lagring. Jeg husker ikke hva det var for noe. Den siste skal vi bare prate om. Vi har bare 5 minutter igjen. Ok. Oppgave A løste vi i går. Og her var det en tekstfil igjen. Men her var det bare tall. Så her leste jeg inn tallet, og så spurte jeg, er det større enn 0? Da er det et postnummer. Er det mindre enn 0, så er det en utgift. Det som er litt spesielt, er at når vi skulle løse den her, så når vi leser 1000, så er det først når vi leser 2000 at vi oppdager at vi er ferdig med 1000. Og da skal vi lage den. Da må vi passe oss litt. Så det var det spesielle vi gjorde. Fotball. Kombobokt fikk vi til. Vi har gjort all den opptellingen her, har vi gjort. Og vi har laget den hubben. Så vi er jo, kan si, omtrent halvferdig med settet. Vi begynner jo, hvis vi er blank på resten, så ville vi ligge litt dårlig. Ja, vi står nok. Vi har jo vist at vi kan programmere. Her skal vi gjøre noe vi ikke har lært før. Definere en datatype som beskriver en kamp med dato, lagene og resultatet. Skal vi lage et array, skal vi lese inn hele tabell. Det skal vi vente litt med, for her krever at vi lærer en del nye ting. Og så skal vi i neste oppgave, når en knapp beskriver serien, trykker, skal en beskrive serien. Det er laget som vant, det er laget som tappte, kampen som hadde flest mål, kampen med størst målforskjell. Vi kunne egentlig laget den nå, uten å bruke dette array-et. Og så skal vi sortere, det er en algoritme. Pasientjournalen. Her skriver legen det her. Og ideen er, hvis han skriver det, så skal det som står mellom det og semikolon inn i det feltet her. For det er en diagnose. Og skriver han R på resept, så skal medisinnavnet inn dit. Den der kan vi ta på mandag. Den er litt mer kompleks. Den kan vi vente med. Så vi skal ta denne eksamensgaven og jobbe gjennom den, men vi skal hoppe, det er ikke noe vanskelig det her, så det er mulig vi skal ta den nå. Men det gjør vi på mandag.
kunne være greit å fortsette med det når vi er inne i disse fotballtingene. Yes, da er det en ny øvingsliga ute. Vi ser. Det var den omregningen jeg snakket litt om. Den er veldig enkel. Den kan gjøres enkelt og litt omstendelig, eller veldig smart. Og den smarte løsningen her er å omregne til en fast størrelse. For eksempel meter. Så uansett hva brukeren oppgir, han skal regne, han sier jeg har 100 miles, du regner om til meter. Jeg har 4 inch, du regner om til meter. Jeg har 100 centimeter, du regner om til meter. Og så, i neste omgang, så sier brukeren, jeg vil ha disse 100 milesene omregnet til inches, eller centimeter. Så regner vi om fra meter til inch, fra meter til centimeter. Det er for å forenkle, altså... Men dere trenger ikke gjøre det på den smarte måten, men det blir veldig elegant hvis vi skal gjøre det. Men altså, han har en verdi, 100. Han sier at dette er miles. Velger det i en komboboks. Og skal omgjøres til for eksempel centimeter. Vel, hvis du tenker det, vi har miles, vi har kilometer, vi har inch, vi har centimeter, vi har millimeter, vi har meter, som kan regnes om til miles, kilometer, inch, centimeter, millimeter og meter for å ta noen. Fordi alle mulige omregninger her, det blir veldig komplekst. Men det gjør vi ikke. Taktikken her for å være genial, det er at uansett hva brukeren oppgir her, så regner du om til meter. Og uansett hva den oppgir her, så regner du til den. Det blir selvfølgelig en del omregninger, men det blir mye mer strukturert. Du får ikke det alle mot alle. Alt går via meter. Så disse 100 miles regnes om til meter, og så vil disse meterne regnes om til centimeter. Du får et verdi her. Ut og verdi inn. Se om dere får til det. Det er ikke enkelt, altså, og det er for all del, om dere ikke får det til, så er det helt greit. Men her kan dere lage noen elegante løsninger. Da gir vi oss.